Ålesund trener Kjetil Rekdal oppgitt. Grunnlaget for hoderistingen kommer tidlig i oppgjøret på Aker stadion. Og her kommer han der. Papatti, å, for en! Og det kommer et håpløst dekkspill av Par som serverer den til Papatti. Et av tippeligans beste hjemmelag maler i stykker gjestene fra Jugendbyen. Får innlegget tidlig, og her! 31 minutter spilt og Molde corner. Og der to spillere i duellen, og her det vel flere! Nei, to kjemper igjen, og så tredje på streken! Molde leder 2-0 til pause, og Ålesunds oppgave blir ikke mindre vanskelig når Demar Phillips får sitt andre gule kort. Men håpet om poeng tennes når debutant Pablo Herrera felles. Kari Stevensen sikker fra 11-meteren. Etter straffen går Molde rett i angrep. Her Mostrøm i skåringsposisjon, Mathias Mostrøm! Molde vinner 3-1 og 7 poeng bak Rosenborg.